Jeg tror alt som handler om innhold, pedagogikk og sammenhengen mellom pedagogikk og andre vitenskaper har druknet litt i begeistringen over digitaliseringen. Og når jeg hører at det er digitaliseringen som driver, så tenker jeg, jo, det er jo for så vidt, sant? Men hele poenget her er jo nettopp menneskene sin samhandling. Studentene, lærerne, elevene, også foreldrene, gjennom de digitale kanalene, verktøyene, og så videre. Da blir spørsmålet, hvordan må fremtidens læremidler utvikle seg slik at de blir til gagn for studenter, lærere og foreldre. For det er så åpenbart, det er at en kan ikke ta med seg den gamle formatet, boken, over i digitaliseringens tid. I begeistring over digitaliseringen. Og så forvente å få det utbytte som digitaliseringen kan gi når det blir betraktet nettopp som det er, nemlig en muliggjører. Så jeg tror at en må rett og slett se på alt som finnes av læremidler, og hvordan de må redesignes, rekontekstualiseres til den digitale tid som vi nå er i. Og hvordan det skjer? Jo, det må jo være, altså det må være spesialister som utvikles på dette området, som kan designe læremidler sammen med studenter og lærere, slik at de holder et mye mer interaktivt, levende og rikt nivå enn det å bare transformere den boklige verden over i den digitale verdenen.